I denne videoen her så skal jeg vise hvordan man kan komme frem til arealet av en sirkel ved å sette opp et enkelt integral. Det vil si at vi integrerer over én funksjonsvariabel. Vi skal gå gjennom to mulige fremgangsmåter. En der vi integrerer over R, og en der vi integrerer over theta. Dette er to forskjellige innfallsvinkler som vil gi samme resultat. Før vi setter i gang, så vil jeg bare si litt om sammenhengen mellom det vi skal gjøre nå, og det vi gjorde i videoen «Areal av en sirkel ved hjelp av uendelighet». I «Areal av en sirkel ved hjelp av uendelighet» så delte jeg opp en sirkel, tok delene fra hverandre og satte dem sammen igjen på en lur måte, slik at de ble nærmere og nærmere en firkant med pi r som lengden og r som bredden. Areal av firkanten var dermed pi r i annen. Jo flere biter vi delte sirkelen i, jo nærmere kom sammensetningen av delene firkanten, men firkanten var likevel bare en approksimasjon. Sammensetningen av biter var ikke eksakt lik firkanten for et endelig antall delinger. Det var først i grensetilfelle, uendelig små biter, at sammensetningen ble eksakt lik firkanten. Dermed så vi at i dette grensetilfellet, der vi deler sirkelen i det uendelige, vil bitene utgjøre eksakt firkanten, og siden firkanten har areal pi r i annen, så må sirkelen ha det også. Nå skal vi i prinsippet gjøre det samme, for nå skal vi finne arealet via regneoperasjonen integrasjon. Det vi gjør når vi integrerer, er å ta en kontinuerlig sum av uendelig mange, uendelig små biter. Vi skriver det sånn her. Et integrasjonstegn. dA er lik A. Dette tegnet betyr en kontinuerlig sum. dA er et differensial av arealet A, det vil si at det er en uendelig liten bit av arealet, en infinitesimal bit. Så det som står her er at summen av alle infinitesimalt små deler av arealet A er lik arealet A. Dette uttrykket er generelt, og det sier ikke mer enn at dersom vi deler opp et areal i uendelig mange små biter og setter bitene sammen igjen, så vil vi ha hele arealet. Nå skal vi gjøre dette her for en sirkel. Så arealet vi ønsker å finne ut av er arealet til en sirkel. Det vi trenger å gjøre nå er altså å finne ut en måte der vi kan uttrykke en infinitesimalt liten del av arealet via variabler. Vi skal sette opp en ligning for et bitte lite stykke av arealet. Så i stedet for å bare dele opp, slik vi gjorde i forrige eksempel, må vi nå finne et uttrykk for en liten del av arealet, beskrevet via noen aktuelle variabler. Det er litt mer jobb i akkurat dette steget, men det gjør at vi senere slipper å være lure og gruble ut en smart måte å sette bitene sammen igjen. Det vil du snart se. For å navigere på sirkelen bruker vi to variabler, vinkel og radius. Dette har vi gjennomgått i videoen polarkoordinatsystemet. Når vi nå skal lage et enkeltintegral, altså et endimensjonalt integral, for å finne dette arealet, så kan vi velge å enten lage et uttrykk der r kan være vår integrasjonsvariabel, eller vi kan lage et uttrykk der theta skal være vår integrasjonsvariabel. I denne videoen her så skal vi gjøre begge deler, men vi må starte et sted, så la oss starte med theta. Theta som integrasjonsvariabel. Om vi lar theta være vår integrasjonsvariabel, så deler vi opp sirkelen på samme måte som i forrige eksempel. Vi deler den opp i klassiske kakestykker. Hvert kakestykke ser omtrent ut som en trekant. Denne lengden her er gitt av r, og denne buede linja her er likt av r theta. Det henger sammen med at omkretsen av en sirkel er 2 pi r, og dette er noe jeg snakket om i videoen om radianer. Jeg anbefaler deg å se den dersom du er usikker på hvorfor denne buelengden her er r theta. Uansett, dette er en bua linje, den er ikke rett, men i grensetilfellet infinitesimalt liten theta, altså at vi har d theta, så vil denne linja her være rett. Da beskriver den nemlig avstanden mellom to punkter på sirkelen, og den korteste veien mellom to punkter er ei rett linje. Nå er det ingen grense for hvor mange punkter sirkelen består av, og noe infinitesimalt lite, altså noe uendelig lite, klarer vi ikke å tegne. Så disse tegningene her må nå ses på som veiledende, og ikke faktiske tegninger av infinitesimalt små avstander. Poenget er uansett at i grensen der theta blir infinitesimalt liten, vil vi ikke lenger ha en bue, men ei rett linje her. Og dermed så vil vi ha en trekant. Om theta er infinitesimalt liten, vil altså dette kakestykket her bli en trekant, og den er da også en infinitesimalt liten trekant.
Så det biten vi velger å dele sirkelen i. Jeg klarer ikke å tegne den infinitesimale trekanten, så jeg holder det her. Og så må vi forestille oss at vi lar teta bli så liten at disse linjene går nesten i sammen. Så den biten her er det vi velger å dele sirkelen i. Arealet her er dermed DA, det lille arealet hver bit har. Det arealet er gitt av arealet til en trekant med grunnlinje R og høyde R d teta. Arealet til en trekant er en halv GH, så vi får DA er lik en halv R, R d teta, som er lik en halv R i annen d teta. Så vi har konstruert en uendelig liten bit av sirkelen, og vi har funnet arealet til denne, nemlig DA. Nå trenger vi bare å sette alle de uendelig mange bitene sammen igjen, og det er det vi gjør når vi tar integralet. Da tar vi integralet DA. DA er nå lik en halv R i annen d teta. Så dette er det integralet vi nå skal regne ut. Integralet kan ses på som en kontinuerlig sum, der vi summer uttrykket over alle ønskede verdier av integrasjonsvariabelen vår. Nå vil vi summere dette uttrykket for teta-verdier, for dette er nå integrasjonsvariabelen. Og vi vil at teta skal gå fra 0 til 2 pi. Det vil si at vi ønsker at teta skal gå en hel runde rundt sirkelen, og så skal vi legge sammen alle arealene vi kommer over på veien. Vi skal nå altså i prinsippet gjøre akkurat det samme som vi gjorde i forrige arealeksempel, men denne gangen her så skal vi gjøre det ved å regne ut et integral. Integralregningen gjør at vi slipper å gruble på en smart måte å sette bitene sammen igjen. Nå kan vi bare regne. På grunn av fundamentalteoremet så kan vi regne ut dette her ved ganske enkelt å finne en funksjon som har dette uttrykket som sin deriverte. Det er det vi gjør når vi slår opp i Rottmann for eksempel. Og dette uttrykket her, en halv r i annen, er helt uavhengig av integrasjonsvariabelen vår, d teta. For teta, som er integrasjonsvariabelen, så fremstår en halv r i annen som en konstant. Så derfor så må vi nå tenke på hvilken formel er det som har en konstant som derivert. Det er ganske enkelt en lineær funksjon. Lineære funksjoner kan skrives på formen f av x er lik ax pluss b, der a og b er konstanter. A er konstanten vi sitter igjen med etter å ha derivert med hensyn på x. Dette her er nå et generelt uttrykk for lineære funksjoner, og med dette som utgangspunkt kan vi skape en lineær funksjon som passer med integrasjonsuttrykket vårt. Da er det to ting vi må gjøre. For det første er integrasjonsvariabelen vår her teta. Funksjonen må derfor også ha teta som variabel, så vi må altså fylle inn teta for x. I tillegg må vi definere a som en halv r i annen. Siden denne integrasjonen er med grenser, så trenger vi ikke å bry oss om konstanten b, for den vil nulle ut seg selv. Men jeg kan beholde den nå, bare for eksempelets skyld, så ser du hva jeg mener. Den lineære funksjonen tilpasset vårt integral blir dermed f av teta er lik en halv r i annen teta pluss b. Den deriverte av dette er df d teta, som er lik en halv r i annen. For å se tydeligere hva denne funksjonen har med integralet vårt å gjøre, så kan vi fylle inn uttrykket for den deriverte df d teta i stedet for en halv r i annen her. F av teta, det er altså funksjonen som har df d teta som derivert, og dermed løsningen på integralet. Vi kan skrive at integralet er lik f av teta for teta er lik 2 pi, minus f av teta for teta er lik 0. Om vi nå fyller inn verdien igjen, så har vi at f av 2 pi, det er en halv r i annen ganger 2 pi pluss b, og så har vi minus f av 0, det er altså en halv r i annen ganger 0 pluss b. Så her ser vi at b-ene faller vekk, og vi ender opp med en halv r i annen 2 pi, som er lik pi r i annen. Så slik kan man bruke integralregning for å finne arealet av en sirkel. Nå kan det hende at du synes dette her var litt rart, fordi du har jo lært at når vi tar et integral, så finner vi arealet under en funksjon. Nå har jeg tegnet opp en sirkel og sagt at vi finner arealet av denne ved å dele opp sirkelen i uendelig mange biter og legge disse bitene sammen igjen som en uendelig sum, altså et integral. Men dette her er jo ikke arealet under funksjonen vi har regnet på. Likevel så er det det arealet vi prøver å finne, og som vi har funnet. Det kan være litt forvirrende. Rent matematisk så har vi nå regnet ut dette arealet.
Men siden en halv areal, det tetta, er arealet til hver infinitesimale byggekloss, og vi har én sånn byggekloss for hver mulige verdi av tetta mellom 0 og 2 pi, så er disse arealene ekvivalente. Her kan vi se at det fylles inn. I sirkelen er det altså snakk om at vi fyller inn arealelementene direkte, mens til venstre så fyller vi inn arealet til hvert arealelement, ettersom vi beveger oss fra 0 til 2 pi. Sluttarealet blir det samme. Nå har vi altså funnet arealet via integrasjon med teta som integrasjonsvariabel. En annen mulighet når vi skal finne arealet av en sirkel via et enkelt integral, er å la r være integrasjonsvariabelen vår. Det gir en annen innfallsvinkel, men samme resultat. Så nå kan vi bare se på det. R som integrasjonsvariabel. Skal r være integrasjonsvariabelen vår, så må vi dele opp i biter som er uavhengige av teta. Det vil si at vi må dele opp arealet i tynne sirkler. En sirkel inneholder alle mulige verdier av teta, så derfor så blir teta nå som en konstant å regne, nemlig 2pi. Spennvidden er 2pi. Så la oss tegne dette opp. Vi lager et sirkulært arealelement som vil ha omkrets 2pi r og tykkelse dr. Vi går nå her rett inn på den infinitesimale skalaen, fordi da kan vi se at dette arealet, om vi retter det ut, blir til en firkant med lengde 2pi r og bredde dr. Hadde dette her vært en endelig verdi, delta r, så ville den indre sirkelen være mindre enn den ytterste, og dermed så ville den øverste og den nederste sirkellengden ikke være like lange. Men om dette arealelementet er infinitesimalt tynt, da er det en firkant. Så vi kan derfor skrive at dA er lik 2pi r dr. Så nå har vi et infinitesimalt arealelement dA gitt av infinitesimalt små r-verdier. Det vi skal gjøre nå er altså å summe sammen alle disse infinitesimalt små arealene, og det gjør vi ved å ta integralet dA, som da er lik 2pi r dr. Vi ønsker nå å summere arealelementet for alle mulige r mellom r er lik 0 til r er lik stor r. Siden jeg nå har brukt liten r for å beskrive radiusen til arealelementet vårt, r er jo nå integrasjonsvariabelen vår, så trenger jeg å bruke en annen bokstav for å beskrive radiusen til sirkelen vi skal finne arealet til. Den kaller vi nå altså da for r, stor r. Så dette her er da integralet vi nå skal regne ut. Integralet 2pi r dr fra intervallet r er lik 0 til r er lik stor r. Dette her, det er nå en lineær funksjon. Vi skal nå finne den integrerte, og det gjør vi ved å finne på, eller komme på hvilken funksjon det er som har en lineær funksjon som sin deriverte. Hvilken funksjon er det? Vi vet, enten av erfaring, eller fra derivasjonseksempler, eller ved å slå opp i Rothmann, at en andregrads potensfunksjon har en lineær funksjon som sin deriverte. Altså at f av x er lik ax i annen pluss b, har sin deriverte på formen df til x er lik 2ax, altså en lineær funksjon. Vi må nå tilpasse funksjonen slik at den passer inn i integralet vårt. Vi ønsker å kunne si at det som står inne i integrasjonstegnet er lik df til x, dermed så må 2ax være lik 2pi r. A er dermed lik pi, og vi bytter ut x med r. R er nå funksjonsvariabelen vår, fordi r er integrasjonsvariabelen vår. Potensfunksjonen tilpasset vårt integral blir dermed f av r er lik pi r i annen pluss b, df til r er lik 2 pi r. Nå har vi igjen et integral med grenser, så derfor så trenger vi ikke å bry oss om b, for som vi så i forrige eksempel, så nuller den ut seg selv. Jeg lar den likevel henge med, slik at vi ikke begynner å slurve og glemmer at det konstanten i utgangspunktet er der. Så jeg lar den stå, men jeg kommer til å ignorere den fra nå. Tilbake til integralet vårt, så har vi nå altså funnet ut at vi kan skrive innmaten som df til r, altså har vi integralet over df til r dr fra r er lik 0 til r er lik stor r, som er lik funksjonen f av r fra 0 til stor r, altså f av stor r minus f av 0. F av stor r er lik pi stor r i annen, mens f av 0 er lik pi ganger 0, som er lik 0. Vi ender altså opp med pi stor r i annen, som jo er akkurat det vi kunne forvente. Stor r er jo her radiusen til sirkelen. Rent matematisk så har vi nå regnet ut dette arealet.
Grafen her ser annerledes ut enn den vi hadde i stad. Og denne funksjonen her, den endrer seg for forskjellige r. Det fordi at arealet til sirkelelementet endrer seg for ulike r. Størrelsen DA er forskjellig for de forskjellige byggeklossene våre. Om vi tegner det opp, så kan vi se at dette arealelementet her er mindre, har et mindre areal DA enn dette arealelementet her, for eksempel. Arealet DA øker linjært med R, og det er det denne funksjonen her er et uttrykk for. Hver infinitesimalt lille sirkel fylles inn på den måten her. I denne videoen her så har vi regnet ut areal av en sirkel via to forskjellige enkeltintegraler. Først så lot vi theta være integrasjonsvariabelen. Da delte vi sirkelen i trekantede arealsegmenter, der hvert infinitesimale segment fikk areal dA er lik en halv r-ian d theta. Vi integrerte dette så med hensyn på theta, og kom frem til at arealet på sirkelen er pi r-ian. Vi la merke til at vi rent matematisk hadde regnet ut dette arealet. Så lot vi r være integrasjonsvariabelen vår. Da delte vi sirkelen i sirkelformede arealelementer, der hvert infinitesimale element fikk areal dA er lik 2 pi r dr. Vi integrerte dette så med hensyn på r, og kom frem til at arealet av sirkelen er pi r i an. Vi la merke til at vi rent matematisk hadde regnet ut dette arealet. Disse to metodene er ekvivalente, men representerer to forskjellige innfallsvinkler. Den ene har theta som integrasjonsvariabel, og den andre har r som integrasjonsvariabel. Jeg håper du likte videoen. Det kan hende at det tar litt grubling og tid før du blir fortrolig med denne måten her å regne på. I mellomtida så kan du gjerne se flere videoer fra NTNUs fysikkstudio.